med pappa ligger du der og drømmer igjen. Han sov i hele går også. Det er nok været. Ja, det er den dumme sola. Kanskje han er litt uopplagt for tiden? I så fall burde han sette i gang og gjøre noe, synes jeg. Mumimamma hadde helt rett. Mumipappa likte ikke varmen. Og nå lå han der og drømte. Oi, se et fyr. Ja, selvfølgelig, et fyr. Hva mener du med et fyr, mummipappa? Vi skal seile til et fyr. Når da? Straks. Jeg må bare finne et først. Jeg tror jeg vet om et. Mummimamma, nå behøver du ikke å kjede deg. Men jeg kjeder meg da ikke. Vi skal seile til et fyr. Det høres koselig ut. Og så skal jeg skrive en stor tykk bok om havet. Det blir sikkert veldig interessant. Ja, hvis han ikke skriver om alle solnedgangene han ser. Snus, mumrikken! Snus, mumrikken! Har mumipappa tenkt seg at alle skal være med å seile ut til det fyret? Ja, og tenk på alle de båtene som vi får se på turen. Som seiler forbi, ja. Og så har pappa tenkt å skrive en stor, spennende bok som skal handle om hav og stormer og båter og alt mulig sånt nå. Aha. Det vil si at han sitter og drømmer om gamle dager. Tja, det har du kanskje rett i. Men jeg tror nok bare at han trenger litt eventyr og utfordringer. Ja, vi har jo alle våre drømmer. Tenk at vi skal bo på et ordentlig fyr på en liten øy et sted og redde skip fra å gå på grunn i storm og orkaner. Ja, vel er det sånn å forstå. Men hva vil fyrvokteren si når hele familien flytter inn? Han blir sikkert bare glad for å få litt liv og røre. Det må være veldig ensomt å være fyrvokter på en sånn liten øy. Men det kan jo være at det er nettopp derfor enkelte velger å bli fyrvoktere. Ja, selvfølgelig. Men jeg liker også å være litt alene. Ja, det hadde jeg jo helt glemt. Men ikke alt for lenge. Nei, hufta, det kan være farlig. Du, snus, mumrikken. Har du ikke lyst til å være med, da? Til det øde fyret? Ja. Jeg tror det ligger der. Hva? Det der? Er du sikker på at det ikke er en flue? Hvor lang tid tar det å seile til øya? Cirka 2 dager. Veldig kommer jo helt an på vinden. Er den ikke litt liten? På kartet, ja. Men jeg lurer på, hvordan skal vi finne den øya? Det er ingen sak. Jeg tror jeg har et kompass her et sted. Og om natten, da kan man jo se lyset fra fyret. Og som gammel sjømann kjenner man lukten av land. Gammel sjømann? Ja, jeg er jo ikke helt ung lenger. Men du sa sjømann! Har du gått på land? Nei! Hvor lenge skal vi bli på øya? Lenge. Ja vel, men da må vi ha med mye mer enn det der. Så til sjøs. Dette her kommer til å bli fint. Men tror du at det bor noen der? Selvfølgelig gjør det det! Det må i det minste være en fyrvokter der. En hedersmann som har viet sitt liv til havet og trosser ensomheten, kjedsomligheten og sliter for å lede og hjelpe andre. Hæ? Ja, men det er jo Sniff. Hei, Mullen. Skal du ikke hjem og pakke sånn som de andre? Denne gangen må de klare seg uten meg, for jeg har tenkt å bli hjemme og slappe av. Jeg har forresten også hørt at snusmumrikken skal være med. Jeg har viktigere ting å gjøre. Ja, så. Ha, du er bare sur, din grinebiter. Behøver du alltid å blande deg inn? Syns du at jeg blander meg litt for mye opp i ting, Hemulen? Tja, det er jo litt opp og ned. Og så er jeg ikke noe god til å svømme. Hvis du faller uti, kan du jo bare klamre deg til en åre eller noe sånt og vente til noen kommer og hjelper deg opp igjen. Men tenk om åren forsvinner, da. Å, du kan jo bare ta på deg redningsvest.
Ja, men tenk om jeg blir spist opp av haier, da. Vent litt. Nå er jo ikke jeg zoolog, men jeg er helt sikker på at det ikke finnes haier i dette farvannet. Vi får et veldig fint seilevær. Mamma og de andre kommer for sent. Ja, ja, så travelt har vi det da ikke. Den er vel ikke for tung, Sniff? Neida, det går bra. Vi blir nok lenge borte, så du kan like gjerne flytte inn i mummihuset. For da kan du jo holde litt øye med saker og ting så lenge. Selvfølgelig. Oi, jeg glemte et glass jordbærsyltetøy og en stor porsjon pannekakke på kjøkkenbordet. Tror du at du kan spise det, Sniff? Det går nok bra. Men pass på å ikke spise opp alt på en gang, da. Da får du bare vondt i den tykke magen din. Så kaster vi loss og letter ranker. Ta det rolig med årene, menn. Ja, men så morgen da, alle sammen. Ja, morgen da, Sniff. Husk å lukke vinduene hvis det begynner å regne. Ja. Opp med årene, alle mann. Hei, jeg vil også ha det gøy. Kom tilbake, kom tilbake. Hæ? Hallo, kom tilbake, hallo. Sniff står og vinker på badebroen. Ja, det var jo pent av han. Kanskje han kan høre hvis jeg roper noe. Hei, hei, Sniff. Hei, hei. Hold opp, Ami. Han kan ikke høre deg. Det var da helt utrolig så glad han var for at vi skulle reise bort. Jeg burde jo absolutt ha vært med dem. Du, snusmumrikken, hva med litt? Litt grann musikk for å feire at vi er på vei. Si meg, vi kommer vel til å seile rett ut til øya, ikke sant? Ja, vi har medvind, så vi trenger ikke å krysse. Hvis vi fortsetter denne farten, er vi nok fremme allerede i morgen. Ja, kanskje. Hvis bare vinden holder seg hele natta. Det blåser fortsatt. Ærlig talt, jeg trodde nok ikke at denne båten kunne seile så fort. Men tror du vi kan se lyset fra fyret allerede i natt, pappa? Det er vel en viss sjanse for det, ikke sant? Jo, det er ikke umulig. Er ikke dette spennende? Jo, gutten min. Vinden har løyet! Det pleier ikke å løye så fort. Syns du at vi skal begynne å ro? Nei, det er nok best vi prøver å sove litt. Dumme vind! Jeg hadde så lyst til å se fyret i natt. Nå kommer tåka også. Hvor er stjernene? Du, snusmumrikken, tror du at du kan ta den første vakta? Selvfølgelig. Hva er det, My? Jeg hørte noe rart. Hvor? Det kom vist der borte fra. Kan du se noe? Nei, men jeg kan høre det. Sannelig med at nå kan jeg høre det også. Mumipa!
er det, My? Du tråkket på nesa mi. Opp med dere, du ser noe merkelig. Hva er det du sier, lille My? Jeg hørte en forferdelig lyd. Det høres ut som en stor båt som kommer i denne retningen. En båt? Noe rører på seg ut i tåken og kommer nærmere og nærmere. Det er min hale. Dere har rett. Vi må signalisere til dem på en eller annen måte. Vi kan prøve å rope alle sammen høyt i kor. Se der! Det er for sent å rope! Så stor den er! Den kommer rett mot oss! Hva skal vi gjøre, Mummipappa? Kast dere ned, alle sammen, og håp på det beste! Ned med deg, My! Hva er det som skjer? My! Traff den oss ikke, dere? Jo, det gjorde den! Hva mener du? Den feilte rett gjennom rorpinnen, akterstavnen og alt, men vi fikk ikke en skramme! Skumsprøyt og svart hav! Jeg har aldri sett noe lignende i hele mitt liv! Jeg lurer på om det var noen folk ombord på den båten. Jeg tror jammen det var et spøkelseskip! Et spøkelseskip? Det er mulig, for det er ikke noe kjølvann etter den, og det skjedde heller ikke noe med båten vår. Et ordentlig ekte spøkelseskip! Oi, oi, oi. Jeg er visst nødt til å sette meg ned et øyeblikk. Jeg har hørt at hvis man ser et spøkelseskip, så betyr det at det vil skje noe fælt. Det er vel ille nok det at man i det hele tatt blir truffet av et spøkelseskip. Helt enig. Men hvis det hadde vært et ordentlig skip, så hadde det ikke sett så bra ut for oss. Så det var flaks at det var et spøkelseskip. Ja, sånn kan man også se det. Ta det nå med ro. Det var jo bare gøy. Hva er det for noe? Har det skjedd noe morsomt? Hva er det dere ler av alle sammen? Hvorfor vekket du meg ikke, Mummi? Det var da helt utrolig. Se der, så nydelig himmelen er. Å, tåken letter. Jeg må visst ha sovnet. Det blir en fin dag i dag. Der er den. Hei! Nå må dere se og våkne opp alle sammen. Nå er vi der. Ja, men sola har jo allerede stått opp. Oi, den er jo ganske stor. Noe så dumt! Vi har helt sikkert ligget like ved fyret hele natten! La oss komme oss i land så fort som mulig. Alle mann til årene, nå ror vi i land. Hei, hei, kaptein! Det var sannelig merkelig. Hva da, snusnummeriken? Båten rørte seg overhodet ikke i natt, ikke sammen med pappa. Ikke en tomme. Ja, men hvorfor så vi ikke da lyset fra fyret da tåka forsvant? Det var veldig rart, synes nå jeg. Du har rett. Vi skulle ha sett det. Det var veldig mystisk. Kanskje fyrvokteren bare hadde glemt å tenne fyret? For noe tull. Det der kan man da ikke bare glemme. Kanskje det var sluknet. Vi kan i hvert fall gå i land, så kan vi jo spørre fyrvokteren. Hva synes dere om det? Han sitter vist og fisker. Han vet sikkert absolutt alt om det fyret. La oss ro bort og spørre ham.
God morgen, hvite fisken. Får du napp? Nei, men det er fint å sitte her så tidlig. Ja, visst er det fint. Jeg lurte på om du hadde lagt merke til om det var lys i fyret her i natt. Ja, jeg vet sannelig ikke. Unnskyld, jeg hørte ikke. Nei, fyret lyste ikke i natt. Så hadde han altså glemt å tenne det. Ja, men ikke bare i natt. Jeg har faktisk aldri noen gang sett at det har vært lys i det fyret. Aldri! Men hva gjør fyrvokterne? Og der er det ingen fyrvokter på den øya. Hva? Hvorfor ikke? Det vet vi ikke, men vi har i alle fall aldri sett noen fyrvokter. Bor dere på den øya? Altså, du spør litt for mye. Jeg heter Mumipappa fra Mumidalen, og jeg har kommet hit for å arbeide sammen med familien min. Reis tilbake, det finnes ikke noe arbeid på den øya der. Men jeg har kommet for å samle stoff til en stor og spennende bok om havet. Dere kommer ikke til å finne noe her, bare dra hjem igjen. Hei, stopp! Vent! Mumipappa, ro deg ned. Du skremmer jo fiskene, vennen min. Kom så ro i land og spise litt frokost. Hei! Han der fiskeren var jo helt koko i hodet. Se, Mumipappa, det går en sti opp til fyret. Nydelig snus, Mumrikken. Vi går opp dit og tar en titt på fyret, så får vi oss en bit med mat. Hopp! Hvorfor blir du alltid så rar når noen så mye nevner det fyret? Det er ikke noe du skal stikke nesa di i, gutten min. Du ble kjempesur og irritert den gangen jeg spurte deg om fyret også. Det må være noe veldig mystisk med det stedet. Nå tier du still, ellers får du ikke lov til å være med mer. Her er det alt for stenete. Til hva? En havet, selvfølgelig. Hallo? Hallo? Er det noen hjemme? Denne gutten hadde jo rett. Det finnes ikke en levende sjel her. Jeg trodde virkelig at det bare var oss som lot dørene stå åpne. De ble dødsredde og stakka. Hold opp, My. La være å si sånne vemmelige ting. Ta det med ro, Snorkfrøken. My prøver bare å skremme deg. Men man vet aldri om hun mener det på ordentlig. Så hold det for ørene, lille pysefrøken, for jeg har nemlig tenkt å fortsette litt til. Så skynd deg litt, da! Jeg tror at han fyrvokteren fremdeles er oppe i tårnet. Han er syk av sørbuk og ligger og vrir seg smert i sengen, og har ikke kunnet komme ut på flere måneder. Så nå har han selvfølgelig heller ikke fått noe å spise, så det er sikkert ikke annet igjen av en skinn og bein, eller kanskje han rett og slett har råttnet bort. Det greier seg mye. Ja, nå stopper vi. Det var en underlig historie. Du kunne kanskje ta den med i boka di. Fortell, Mummi. Hva sa hun for noe? Det var bare noe tullball. Hold opp med det da, Mummi. Si hva hun sa for noe da. Hvor skal du enda, vennen min? Jeg har bestemt meg, mine venner. Jeg vil ha fyret til å lyse igjen. Nå gjør vi fyret helt rent, så det blir beboelig. Og så flytter vi inn i fyret alle sammen så fort vi kan. Vi skal være de nye fyrvokterne på denne øya her. Ja! Ja! Vi tar det litt med ro da, barn. Ja! Så fint! Ja! Oh.
Skal det virkelig lykkes for mumipappa å få fyret til å lyse igjen? Og hvor fyrvokteren? Vil han virkelig ikke passe fyret sitt lenger?